har jo tenkt tanken. Så langt ifra greit det går an å bruke Når synes du det? Is this okay? Sånn. Så hvis jeg bare sitter foran det rotet der, så ser du som jeg har orden på livet, ikke sant? Sånn. Den der har blitt rutine, ikke sant? Yes. Jeg har ikke barbert sånn armhål. Ja. We are ready to roll, yeah, yeah, yeah. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video her. Der har jeg ikke vært barbert. For å si det sånn, så er det ikke sånne ting som blir prioritert nå i karantene. Ingen ser mine armhuler lel. Bortsett fra alle de x antall tusen som skjer videoen her. Men i dag så tenkte jeg skulle lage en del 2 av en video jeg laget for ikke så lenge siden. Og det er nemlig en til Girl Talk! Den forrige jeg laget fikk veldig god respons, og det er jeg veldig glad for. Det at jeg kan være med å hjelpe dere, svare på spørsmål og bruke mine erfaringer til å gi dere tips, det synes jeg bare er helt tip-top. Så veldig mange som ville ha en del 2, så er jeg da i dag. Med meg, og meg selv, og... Nei. Så før vi starter videoen her, så må jeg huske å minne dere på. Det er fortsatt mange av dere som ikke abonnerer, og til og med mange av dere som kommenterer. Dere abonnerer ikke, og jeg skjønner ikke hvorfor dere har YouTube-bruker. Det er gratis, det tar dere 2 sekunder, og det gir meg 10 minutter med glede. 10 minutter, det gir meg 10 000 dager med glede. Så jeg satt meg bare her og slapp av, mens du trykker på abonner. Der! Har du gjort det nå? Jeg håper så. Vi har altså snart 50 000 på kanalen, og det gjør meg bare helt sånn. Ja, det har vært veldig gøy å nå det snart, så husk å abonner. Og da kan vi egentlig bare starte med videoen. Som vanlig så har jeg spurt dere spørsmål på Instagram. Det bruker jeg som et verktøy til å få hjelp fra dere hele tiden. Legg ut masse. Jeg har blitt ganske aktiv på Instagram. Jeg spør dere her, for det er en veldig enkel måte å få spørsmål fra dere på. Så ja, vi kan egentlig bare starte med en gang. Første spørsmål er, hva er det verste med å være jente? Og så det er jo masse som gjelder både jenter og gutter. Så det eneste svaret som popper på hodet mitt her, det er jo mensen. Fordi det er det eneste jeg kommer på nå som jenter har, som gutter ikke har. Og jeg er jo veldig heldig. Jeg sliter ikke så masse med mensen. Det er bare at jeg blør så sykt masse. Jeg tror egentlig jeg bare må si det. Og så drama og kroppspress og alt sånt der, er jo ting gutter også kjenner på. Så det må vel være den tante Røa som kommer innimellom. Og kanskje det at vi må føde. Jeg gruer meg til dagen jeg må føde, for det høres litt vondt ut. Eller litt. Skal jo et så stort hode ut gjennom vagina. Men ja, nei. Jeg tror det må være en av de 2. Tips til barbering. Bør man barbere seg under armene? Bør og ikke bør barbering synes jeg er en veldig individuell sak. Noen liker å gjøre det, noen liker det ikke. Bør man barbere seg under armene? Jeg har ikke gjort det enda. Og det vises, vanligvis så gjør jeg det, men jeg har bare, ja, leggene mine også ganske håret nå, fordi jeg er drit i det. Vanligvis så barberer jeg rett og slett for at det er det jeg foretrekker. Men jeg synes det er noe man skal finne ut selv, altså det er bare du som kan bestemme om du vil barbere eller ikke. Tips til barbering, det er jo egentlig bare å bruke en god høvel. Barberskum, jeg bruker ikke det fordi jeg er lang, men jeg tror det hjelper. Det blir litt mer glide på en måte. Altså tips, jeg vet liksom ikke, det er liksom... Jeg vet ikke. Jo, et tips er å barbere... med hårene, ikke mot hårene. For da kan man også få litt sånn røde prikker, og det blir litt sånn vondt og sånn. Jeg vet ikke, jeg er ikke en proff på barbering. Ja, nei, innskyld, det var dårlig svar, dårlig svar. Hva synes du om utroskap og det å bli manipulert i et forhold? Utroskap er noe av det verste jeg vet. Jeg hater utroskap, og jeg forstår ikke at det går an å gjøre et sånn svik mot et annet menneske. Jeg får ikke til å stemme opp i hodet mitt. Altså, jeg bare forstår ikke at noen har det i seg. Men samtidig så synes jeg ikke man kan uttale seg så mye om det før man har opplevd det selv. Fordi det er veldig lett å si ja, jeg hadde stukket med en gang hvis noen hadde vært utro, men du vet jo ikke hva du gjør før du er i den situasjonen, hvis dere skjønner hva jeg mener. Så jeg hater det, og jeg synes det er helt sykt, men samtidig så forstår jeg at noen velger å godta det. Hvis dere skjønner hva jeg mener. Jeg må drikke litt vann der nå. Men nei, jeg synes det er helt forferdelig, og ja, jeg forstår det egentlig ikke bare. Jeg vet ikke, jeg blir litt... Nei. Nei, jeg blir sur når jeg tenker på det. Og det å bli manipulert, det er jo ikke bra i det hele tatt. Det finnes jo veldig mange sånn toxic relationships, og herregud, det her er vanskelig. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men det er jo ikke bra. Snakk med noen om det, hvis du vet at du er i et sånt forhold, men det er kanskje litt vanskelig å se seg selv også. Jeg tror det er lettere å se utenifra, at noen er manipulerende enn hvis du står midt oppi det. Men jeg vet ikke, mitt beste tips er egentlig bare å snakke med noen, snakke med den personen det gjelder. Kommunikasjon er svaret på ekstremt masse, tror jeg. Men altså, hva jeg synes om det, jeg synes det er jo ikke bra. Ofte har jeg hatt vanskelig spørsmål. Vennene mine snakker om gutter og kjærester hele tiden. Jeg er ikke interessert i kjærester i det hele tatt. Er det rart? Jeg er 15 år forresten. Nei, det er ikke rart i det hele tatt. Altså, jeg kjenner meg godt igjen i det du beskriver der. Jeg husker alle vennene mine var veldig sånn, å, gutter og alt sånt. Jeg var bare sånn,
Nei, jeg skulle ikke ha kjæreste i hvert fall. Og alle mennesker utvikler seg i forskjellig tempo, så kanskje kommer det om ett år, kanskje kommer det om 10 år, kanskje kommer det aldri. Og også noen som aldri tiltrekker sånn noen, kanskje du liker jenter, altså det er masse forskjellige som kan skje her. Men nei, jeg vil ikke se på deg selv som unormal, og det er egentlig bare å ta ting i ditt tempo, altså ikke press deg til noe du ikke vil. Og hvis du ikke liker gutta og ikke er interessert, så er det bare å la være, ikke sant? Altså det er veldig lite som unormalt, og jeg ser ikke på det som unormalt i det hele. Noen tips til oss som blør kjempemye om natten når vi har mensen for å unngå å blø igjennom. Der har vi meg! Det jeg gjør egentlig bare å blø igjennom. Altså tips, bruk bleie. Nei, det er en dårlig tips. Altså hvis du allerede bruker nattbind som vi designet til å være ekstra stort og ekstra tjukt og ekstra vinga og bare, ja, det er jo egentlig en voksen bleie. Hvis du allerede bruker det og fortsatt blør igjennom, så er det jo ikke så mye man kan gjøre da. Det er jo noen som får mindre mensen ved å starte på p-piller, men man vil jo liksom ikke anbefale noen å starte på p-piller. Men det går kanskje an å snakke med enten helsesøstra eller legen din eller noe sånt og spørre om de har noen tips. Men ellers så ser jeg egentlig ikke på det som så stort å blø igjennom, det er jo liksom sånn. Det skjer. Mensen er naturlig, og får jeg litt blod i trusa, så er det shit au, men jeg kan kaste den til vask. Nå ringer telefonen. Heia, må jeg ta den nå? Hva synes du er det beste med å være jente? Beste med å være jente? Puppa kanskje? Selv om jeg ikke har så masse, svarer jeg litt. Jeg har veldig små pupper, og er usikker på det. Har du noen tips til å få bedre tanker om det? Altså, alt sånn her starter jo innifra, og det er jo det å bytte tankegang og se annerledes på det. Jeg har jo, som nettopp sa, veldig flotte puppa. Jeg husker det plaget meg en periode også, men etter hvert så blir man bare å godta det. Jeg tror i hvert fall det ofte skjer. Men det å prøve å tenke positivt, altså, vi med små puppa, vi kan ligge på magen. Vi får ikke vondt i ryggen, fordi det er tungt å bære. Altså, prøv å snu det om og ikke tenke at, åh, jeg er små puppa, men å tenke, åh, jeg er små puppa, kult! Det her var skikkelig rart, kult, yay, retard. Nei, jeg tror veldig mye skjer i hodet, og... Men bare prøv å tenke at det er ikke det som er viktig. Det om du har store eller små puppa, det definerer ikke deg som person. Det er like viktig som hvilket strøssel du skal på en iskrem, liksom. Det, puppene dine er ikke deg. Og ja, noen dager så skulle jeg jo ønske at jeg kunne ha større puppa, men altså, det er jo ikke det som er viktig. Det som er viktig er det vi har her. Her, var det der riktig sier? Ja, det var det. Har vi hjertet her? Nei. Jo, ja. Og ja, bare prøv å endre litt head. Er mitt beste tips. En russegruppe i Bergen ville ikke ha med jenter over 60 kilo på buss. Hva tenker du om det? Jeg kjenner det koker inni meg bare jeg ble mynt på det igjen, for jeg husker når det var overalt i media, og det er jo helt... Altså... Jeg blir helt målløs. Altså, jeg vet ikke hva jeg skal si engang, for jeg blir faktisk skikkelig provosert. Jeg kjenner jeg får gåsehud på hele kroppen nå, for at... Nå ble jeg rød i ansiktet, for jeg blir sint. Men, altså, jeg synes de er mye... Altså, dem som har sagt til dem må jo ha vært helt løy. Altså, hva er det for noe? Jeg klarer ikke å uttrykke hva jeg synes, for det er jo helt rottehale. Det er det beste forklaringen jeg kommer med. Rottehale. Det synes jeg er helt sykt, og hvis noen faktisk har et sånn syn på jenta, da kan de gå og trykke en trailer i rumpa. Altså, unnskyld meg. Jeg synes det er helt sykt å bare snakke om jenta på den måten der. Nei, det er så langt ifra greit det går an å bli, og jeg håper de som sa det der skjønte at det der ikke er greit i det hele tatt. Og det er så sykt viktig at dere vet at dere er mer enn puppa, dere er mer enn et tall på en vekt, dere er mer enn fett på magen, dere er... Åh! Nei, sånne der ting gjør meg forbannet, jeg blir kjempesint, jeg kan ikke snakke om det mer. Og så er det en del spørsmål om avstandsforhold her, for det er jo jeg i nå. Og første spørsmål er du redd for at du skal miste følelsen for Fredrik siden dere ikke får sett hverandre så mye? Og ja, i starten av korona, det er jo ikke så lenge siden, så tenkte jeg litt på det, at å herregud, hvordan skal det her gå? Og hva om det skjer, jeg var liksom stresset og redd for det, men så vet jeg jo veldig godt med meg selv at jeg er stupforelsket, og jeg merker når vi snakker på FaceTime, så får jeg sommerfull av magen, og jeg tenker jo på en... Litt for ofte. Så nei, jeg er vel egentlig ikke redd for det. Og hvis forholdet vårt ikke klarer militæret, så var det jo ikke meant to be in the first place. Så hvis du hadde spurt meg for 2 måneder siden, så ja, men når du spør meg noe, nei, egentlig ikke. Jeg er veldig trygg på forholdet vårt. Og jeg tror det skal gå veldig, veldig bra, for jeg er så utrolig glad i den gutten der. Og han er også veldig glad i meg. Tror jeg. Bruker du tampong eller bind oftest? Det varierer egentlig litt. Jeg bruker som oftest tampong på dagen, og så bruker jeg bind på natta. Jeg bruker tampong på dagen rett og slett, for jeg synes det er litt mindre kliss. Da har du liksom suttet i en propp, og så... Ja, hele det der. Så det varierer rett og slett om det er natt eller dag. Hvilke tanker har du om abort? Jeg tenker som så at abort er en sak som er opp til hver enkelt kvinne, og jeg er ufattelig glad for at vi har det i Norge. Jeg er for abort. Samtidig så håper jeg at det er noe jeg aldri trenger å gjennomgå selv. Rett og slett, for jeg tror det er veldig psykisk krevende, og ja, det er jo ikke noe man vil gå gjennom, men jeg synes det er fantastisk at vi har det tilbudet i Norge, og jeg har jo respekt for at folk er forskjellige, og folk mener forskjellige ting, men akkurat der så synes jeg det er litt trangsynt å synes noe annet, fordi at hver situasjon er såpass... forskjellig og individuell for hver person, så gir det mening. Nei, jeg er i hvert fall for abort. Jeg er utrolig glad for at jeg bor i Norge på den fronten.
egentlig generelt også. Jeg glad for at jeg bor i Norge. Har du og Fredrik noen gang vurdert å ha en pause? Nei, egentlig ikke. Fredrik har sagt det veldig tydelig fra starten, at hvis du noen gang vil ha pause med deg, så kan vi ellers slå opp. Så nei, det har vi egentlig aldri vurdert. Altså, vi har selvfølgelig hatt harde perioder, det tror jeg de fleste forhold har. Men vi har aldri vurdert å ha noen pause, og vi er litt mer der at vi prater med hverandre, og gjør det heller på den måten. Og vi har egentlig aldri hatt noen behov for en sånn pause, der man ikke snakker med hverandre, eller ja, dere skjønner. Så nei, vi har ikke det, men jeg har jo også hørt at det funker for noen, så... Tips til å ta inn tampong. Gjør det vondt? Nei, det gjør ikke vondt, men jeg husker jeg synes det var litt sånn ubehagelig. Og jeg vil ikke si vondt, mer uvant den første gangen. Og når det kommer til tips, så er det vel det å slappe av, ikke være anspent, for det er jo en muskel. Sett tampongen langt nok opp, sånn at den ikke blir ubehagelig. Og ja, jeg vet ikke, jeg kan ikke starte med å kjøpe den minste størrelsen. Får man fortsatt utflod etter man har fått mensen? Ja, det får man, vet du. Utflod er vel kroppen sin måte å rense seg selv på, tror jeg, eller noe sånt, så... Ja. Har du noen kleine mensenhistorier? Kleine og kleine, så har jeg jo blødd gjennom sikkert 20 ganger. Jeg er så slapp på den fronten der. Jeg glemmer at jeg har mensen, og så blødder jeg gjennom. Glemmer å bytte tampong og alt sånn. Men jeg synes jo ikke det er sånn veldig kleint, egentlig. Jeg er jo veldig åpen. Jeg er jo sånn, oi, nå har jeg blødd gjennom meg. Jeg husker det var en gang på fotballcup, så hadde jeg på meg hvit shorts, og så fikk jeg mensen. Og så var det sånn 2 minutter til kampen skulle starte, eller sånn, så måtte jeg bare springe på do. Men det var ikke flaut. Nei, jeg synes egentlig ikke det er noe flaut. Mange av vennene mine har fått mensen, men ikke jeg. Når fikk du mensen? Som sagt tidligere så husker jeg ikke når jeg fikk mensen. Jeg husker jo gammel jeg var. Det er så teit at jeg ikke vet det, men... Men jeg husker i hvert fall at jeg hadde samme tanker som deg, at jeg husker at jeg synes alle hadde det, og ikke jeg. Og jeg husker at jeg synes det var ganske vanskelig, men sånn bare vit at det kommer til å komme en dag, og prøver å nyte tida uten mensen. Det er digg å ikke blø hver måned. Har du trodd at du har vært gravid før? Tja! Altså, jeg tror de fleste jenter som har hatt sex har vært inn på tanken, jeg er gravid. Så ja, jeg har jo tenkt det, men ikke sånn veldig ordentlig på en måte. Men det er jo noen ganger jeg ser for meg, oi, jeg er kvalm, nei, mensen har ikke kommet på 2 dager, ikke sant? Men, oi. Så har jeg jo tenkt tanken, men det har liksom ikke vært sånn superstressant. Er det noen måte å forberede seg til sex for første gang? Jeg tror jeg pratet litt om det her i forrige video, men som alt annet nytt så er det jo rart og uvant i starten. Men også forberede deg, det er jo for det første å finne en person du stoler på, enn du føler deg komfortabel rundt. Det at man kan være avslappet og ikke anspent og stresset, tror jeg kan være en ganske stor faktor. Selvfølgelig så er man litt stresset, fordi som alt annet så er det jo noe nytt, noe du aldri har gjort før, og sånn sett er det jo vanskelig å forberede seg. Men jeg tror forholdene rundt har masse å si, og bli kjent med deg selv, jeg vet ikke. Vanskelig å si. Hva skal man gjøre dersom man er usikker på om gutten liker deg tilbake eller ikke? Noen ganger her så er svaret jeg vil gi kommunikasjon. Altså, det er bare å spørre rett ut. Det er den mest tydelige måten, da blir det noen sånn tegn og hint og masse tull i hodet. Spør rett ut, så får du nok et rett ut svar tilbake. Det gjelder også dere som har spurt noen fake venner og sånn. Kommunikasjon er så viktig, å snakke om ting og si hvordan du føler. Og jeg skjønner at det er skummelt og kanskje lettere sagt enn gjort, men med en gang man har gjort det, så føles det så mye bedre. Så det er bare å bruke kjeven og prate. Og så har vi hva er ditt aller beste tips til å bevare forholdet når en er i militæret. Og det synes jeg er veldig vanskelig å svare på, fordi at alle forhold er jo veldig ulike. Nå tenkes det hardt i tankeboksen her. Er det kjedelig hvis jeg sier kommunikasjon? Det er jo det, vær flink til å snakke med hverandre. Vær litt ekstra hyggelig kanskje. Gi den ekstra lille innsatsen for at det skal gå bra. FaceTime er jo et veldig bra redskap, hvis det går an å si. Nei, det er vanskelig, men prøv å tenke på at man vokser på det. Jeg merker jo i hvert fall med meg selv at jeg har vokst veldig masse på avstandsforhold, bare så kort. Eller ja, hvor lenge har det vært nå? Januar, februar, mars, april. 4 måneder. Prøv å tenke positivt. Jeg vet ikke, det er vanskelig. Jeg vet, det er kjempevanskelig. Men we go, go us! Det siste spørsmålet jeg tenkte å svare på i dag, det er, var det vondt å ha sex for første gang? Og dette er en veldig individuell ting. Jeg tror utenfor hvem du spør, så vil man få ulike svar, men noen synes det er vondt. Men meg personlig synes ikke det var vondt, men jeg synes ikke det var godt. Det var bare helt sånn, what the fuck? Veldig rart, veldig uvant, og litt sånn, ok, er det her alt alle som kom? Utforsker jeg og lærer nye ting og sånn, så blir det jo noe helt annet. Men det er jo spennende og uvant og rart, men jeg synes ikke det var vondt. Nei, meg. Personlig. Så det var alle spørsmålene jeg tenkte å svare på i dag. Jeg håper veldig masse at dere likte denne videoen her. Går det an å si jeg håper veldig masse? I don't know. Gjerne gi videoen en tommel opp hvis dere likte den, og vil at dere skal fortsette med litt sånn jævnlige girl talks. Jeg synes i hvert fall det er veldig gøy å prate med dere. Nå prater jeg egentlig bare til et kamera, men jeg føler dere er med meg. Så nei, gi videoen en tommel opp. Husk å abonnere, det har vi snakket om allerede. Kommenter hvis du har lyst til det, og så snakkes vi i min neste video, som kommer veldig, veldig snart. Da sier meg og mine hårete armhuler. Ha det.